Nå har de nettopp vunnet 4-0. Her er lyden på her også. Det da? Ja da. Hva for noe? De er ganske svett hele gjengen. Ja, de meser på en vann. Ja. Kan ikke du snakke litt? Det er du som skal kommentere. Er du med? Jeg har sånn rammet til sammen. Det var en ordentlig buss. Lena? Skal vi gå på TV? Gå jo 5 minutter på TV. Vi stemmer om 9 år.